Det klarer vi jo på et eller annet vis. For det er ikke der, tydeligvis, da. Skal du det? Ja. Ja, ok. Ja, det vet jeg ikke noe. Der ja, der. Nice. Ja, ok. Ja, det har ikke jeg fått med meg, at det var en egen. Jeg trodde bare å... Ja, men det spiller ingen rolle. Jeg har gjort den første delen, og er happy med det. Men... Finally. Finally, ja. Men det var en delpart av Extractor Korsia Complex Map. Men vi tar sniperen nå, da. Ja, men det er vel ikke på samme rommet, er det det? Ja, men da... Ja, men det kan jeg jo... Ok. Ja, da vi kjører på. Så tar vi ut sniperen, men vi må prøve å kjøpe en bombedrone til, da. Vi klarer jo alt. Hvis vi kommer over det, er ikke det lurt? Du må ikke, jeg har aldri brukt bombedrone på det, jeg har bare tatt den ut på regular i måte, alle gangene jeg har gjort det. Men det var en som visade, han gjorde ensam den där jävla saken. Mm. Och han körde med bombdrone rätt upp på en sjö, då han dog direkt då. Ja, men jag tror... Och så har du den där andra, vad fan heter den där, Rhino, det är ju samma rum då. Ja, fordi Rhinoen bør vel egentlig tas først, og så sniperen etterpå, sånn som jeg har gjort det hver gang i hvert fall. Ja. Men det spiller ingen rolle. Men du har bombedrone nå, har du ikke det? Jo. Ja, da har vi jo en. Da er det bare å banke på, da. Det var jævla effektivt med det skjoldet ditt, da. Det var faktisk jævla bra. Ja, det var genialt. Ja, det var drit nice. Nei, men da kjører vi, da. Ja. Jeg er i hvert fall klar. Ja, jeg må legge på noe liten. Jeg trenger vel ikke den R4D-detektor da, gjør jeg det? For den er vi jo ferdig med. Hvorfor det? Ok. At det ligger... Ja, ok. Ok, ok. Vi finner ut av det. Det er synd at det ikke finnes noen karta der man kan titta på, for det flor faen hele tiden fel. Faen, skal jeg på någonstans? Ja, det er helt... Vart det sikkert oss? Ah, fy fader. Hvis den ligger inni der. Da blir jeg nesten litt irritert, faktisk. Hvis det mappet ligger inni det rommet vi var. YouTube. Ja, men vi...
What's going on, legends? Welcome back to the channel. In today's video, we have a quick mission guide to crack the report. And if it is, it will be pointing to a specific number, and that's the number you need to enter. That's some hard for me to direct with words to each and every one of these Welcome to Well. I believe there's around 7 total chalkboards, and you guys will have to be looking at each and every one of these. But once you guys have found the 3 chalkboards in the room that have the corresponding symbol that you have above your keypad, you guys will get guard mark. Nei, egentlig ikke det. Kanskje ikke skytestøkker helikopter, da. Jeg flyr oss bare ut av kartet, så det... Ja. Ja, men det var så jævlig mye lettere på etter med helikopter. Jeg tror det, altså. Jeg lurer på faen... Det der tåen, det tåler jo ingenting med det her. Helikopter utstyret. Ja, vel. Jeg var en spelare där borta. Är det den där pinka fienden? Det kartet, det låg i det rummet vi var. Ja. Det låg på gulvet i det rummet vi var. Det var ikke på andre siden, det var i det rummet vi åpnet opp. Det var det. Det er det flaueste jeg noen gang har vært borte. Jeg skal se nå. Nei, Advance UV. Kjøp en masse armor. Nei, han må ha brevet. Jeg tror han er ensam. Du er alone? Eddie. Ja, jeg kan kjøpe armor til deg, her. Den ligger oppe bakken. Masse. Kos dere. Trenger du mer? Her. Self-revive kit her. Nei, det var dårlig. Ja, fy faen, så du ikke kjøper her. Ja. Du kødde med meg. Ja, jeg har batteri på meg. Ja. Jo, men da går det jo ganske fort, derfor nå vet vi hvor alt det er. Jump for cables. Er det flere jump for cables? Ja, det har vi to stykker. Ja, men vi har vel ikke noe power battery av det. Jeg har en. Ja, da har vi to. Ja. Fy faen, da er vi velkonge.
Nei, ja. Kos da. Jeg kjører, skal jeg kjøre i UV med en gang, eller? Jeg har ikke noe behov for den. Ja, ok. Jump out! Alla är ute. Incoming. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Eddie boy, come on. Hey. Han skulle inn her han også. Nå er det perfekt, da. Ja. Vi liker ikke du fikk nå. Hva faen er du igjen da? Den kommer da. Hallo?
Han var slem han der oppe. Nå leker ikke Bostik-duellet. Nei, ja, ja, men vi koser oss nå. Nå tar vi unna det. Bare finne noen night vision goggles. Ja. Ja, men vi finner vel noe. Ellers så finner vi... Vi finner vel noe der inne. Ja, da vi good. Nå er det i form. It still count as one. Åh, munition box, jeg må ha det, ass. Sulfur acid. Jeg vet ikke hva det bra for. Valuable here. Ammo here. We have an ammo box here. Valuable here. Hva? Ja, jeg tror det. Nei, jeg tror jeg har det, altså. Ja, jeg kan ta armen for det. Nei, jeg falt til faen av den jævla. En VG. Ta det med da, for sikkerhets skyld. Ultra 1, be advised. Threats are moving. Ultra 1, you've got hostile reinforcements incoming. Gas mask here. Ja, jeg har ikke hittet sånn da. Og så har man problemer, så har jeg ingen flashlight på den jævla agelbøsten, så jeg ser ut et skit da. For min del så kan vi bare gå inn, og så følge deg, og så drepe noen bots, så finner vi det. Jag har i alla fall inte hittat någonting, för han sprungit runt hela den här byggnaden nu så många gånger. Nej, det är... Nå må du drepe resten av lobby nå, for nå skal du gå inn og lede vei. Ja, ikke, så jeg må bare følge etter deg til vi finner noe. Nei, jeg har ikke det. Jeg tror du er enda som har det. Ja, ikke. Så... Men jeg har infrarød da, sikte. Det hjelper jo. Jeg har ikke det heller.
Så hun bare finner noen båt. Følger deg da. Det er det de sier da. Der fant jeg. Åh, faen, jeg ser et skit. Faen, det er spennende å springe her. Spillere. Down him. Yeah, light up stuff. What the hell's compass on? Åh, faen! Tok en til. Ja. Det er en til her et eller annet sted. Mest sannsynlig. Ja, men en er borte. Ja. Jo, vi skal dit hvis du skal ta sniper, men vi kan ta... Nei, hvis vi kan ta og hente den andre, så blir jeg jo glad. Ja. Ok. Ja, greit. Hvor er meg etter det med? Jeg tåler å vente med det missionet, altså. Jeg er keen på... Kan vi ikke ta sniperne først, og så går vi tilbake igjen, og så gjør vi det andre etterpå? Jeg vet ikke hva sniper ligger, så. Don't you leave us, Eddie! Nei, la han stikke. We can take the sniper, and we can do the bosses. Han stikker, ja. Ja, la han dø. Jeg måtte reloade. Oi. Skal vi hjelpe? Nei, la han ligge. Er det det? Nei, det er bort da. Ja, det var noen botter som... Tror bare det var botter. Ja. Kommer. To. Kommer på plass.
Det här är bara att trycka på knappen. Knappen är här. Är du bara? Kom här då. Är inte det på fel plats nu? Jo, det är här det ska. Kom till mig. Naja, det är två vägar in. Grett. Det var inte jag klar över. Jo. Nå kan vi ta Night Visions, by the way, hvis dere ikke har gjort det. Og jeg blir helt gæren i huet av det. Men vi må ta ut Sentry Gensa og sånn. Oppå her. Jeg på grønn pin. Ultra 1, there's increased enemy activity. Ultra 1, you've got hostile reinforcements incoming. Hvor dere? Nu är helt i andra änden. Oj. Nej, det är ingen stress för min del. Jag bara brukar lite tid på att ta ut dessa jävla alla bara. Ah, fitta. Kom du grevens tid. B-A-R. B-A-R. Ja, det kan man også kalle det. Ja, jeg er oppe. Ja.